I oppgave C så skal vi finne den største salgsinntekten Helga kan oppnå, og vi skal forklare fremgangsmåten. Da har vi foran oss det grafiske bildet av det vi fant i B, og vi vet at den kombinasjonen av antall kjoler og antall skjørt som selges, og det er representert av X og Y her, som gir størst inntekt, det finner vi i et av hjørnepunktene. Så det vi nå, når vi har det grafiske bildet, og enten vi har gjort det på GeoGebra eller at vi har tegnet det, så kan vi bare gå løs på å regne ut hva vi får på de forskjellige hjørnene. Men vi må vite hva inntekten er gitt ved. Og det står i oppgaven at Helga regner med å kunne selge kjolene for 2000 kroner stykket, og skjørtene for 900 kroner stykket. Og da ser vi at inntekten hun får er avhengig av to variabler, X og Y, nemlig antall solgte kjoler og antall solgte skjørt. Og da får vi at vi kan regne ut det ved denne formelen der. Og da er det bare å sjekke punkt for punkt, og vi begynner med det punkt A her nede. Det er koordinater 15,0. X er 15 og Y er 0. Og den verdien vi får da, ja, her kaller de den for Z. Den I-en der, det er altså de kaller her for Z. Det er i hvert fall inntekten. Det er 2200 ganger med antall solgte, som er 15, og så er det 900 ganger 0, så det blir 33.000. Det er da foreløpig bestemann, fordi det er den eneste vi har prøvd. Så prøver vi med B. B og koordinater 10,20. Setter vi det inn i inntektsfunksjonen vår, så får vi 10 ganger 2200 pluss 900 ganger 20. Da får vi 40.000. Så vi ser at B er bedre enn A. Den kombinasjonen av X og Y er bedre. Vi prøver i C. Da er vi her oppe. Skal vi se. I C er vi her oppe. Og der har vi X er 5 og Y er 30. Hvis vi setter inn det, så får vi 5 ganger 2200 pluss 30 ganger 900. Da får vi 38.000. Og i D så får vi 27.000. Da ser vi at den maksimale, den optimale kombinasjonen av solgte kjoler og solgte skjørt er 10 solgte kjoler og 20 solgte skjørt, og da vil hun kunne tjene 40.000 kroner.